gård her oppe, hvor det har vært noe på lokalnyhetene om hendelser. Folk vil jo alltid prøve å finne naturlige forklaringer på sånne ting. Men hvis man oppsøker åsted og leter etter spor, det er ikke vanskelig å finne ut om det er troll som har vært på ferde. Hvorfor skal ikke folk få vite hva som foregår her? Skru av det kameraet. Nå. Hva tror du Michael Moore ga seg etter første forsøk? Tror du det? Det er ingen her som tror på Gud eller Jesus. Nei, det er ingen altså. Og de gir det opp til Kristians, bro. Tar det sikkert litt tid da, før han kommer med det trollet? Kanskje han filmer oss? Det ser ut som sikkert han lever hos et sted. Hovedgruppen er Berg, Troll og Skogsrå. Se her, Thomas. Æsj. Raglefant, Tusseland, Vintusse. Troll! Løp for faen! Kom du vekk! Du, jeg skal faen ikke inn der, altså. Muslim, sant? Jeg er muslim, ja. Muslim? Det er greit. Det vet jeg ikke.